Deltakerne har nå levd som nisser på låven i 3 døgn. På Gråskjegglaget har Rino ennå ikke fått sove, og tonen mellom han og de andre blir stadig dårligere. Hårsår? Hos Hvitskjeggnissene er det delte meninger om Sveins selvoppnevnte lederrolle på laget. Han der Svein er litt vel varm i trøya hans. Jeg liker egentlig alle, jeg. 3 nisser har måttet forlate låven, og det er 21 dager igjen til jul. Så nå har det gått 82 timer uten at jeg har sovet. Da er det i hvert fall viktig at jeg får i meg litt vitaminer, så jeg driver og tar noe gule non-stop hver dag. Det gule rundt non-stopen er det samme som det er i Vitaplex. Det gule rundt Vitaplexen, og det er der vitaminene sitter. Så det er et triks å bare spise 1 gul non-stop hver dag, så får du deg dagsbehovet for de fleste vitaminer og mineraler. Hei! Her sitter jeg bare og koker grøt. Selvfølgelig, jeg liker at folk skal få en hyggelig morgenkvist, vet du. Skal jeg smake, eller? Ja, bare smak. Au! Au, au! Faen, Kors! Er du tjukk i hulet? Du må jo skjønne at det er varmt! Det blir blemme, da. Ja, det blir svær blemme, så der kommer det den jævla... Ikke rør. Jeg heter Steven Evensen, er 29 år fra Fettsund og jobber som sykkelbud i byen. Og det passer meg egentlig ganske bra, fordi jeg er ganske sportslig av meg og driver mye med ekstremsport. Jeg har vært med i klatreulykke en gang. Det var i Lørenhallen, da mistet jeg grepet, og så datt jeg 2 meter ned, så ble jeg hengende over ribbeveggen. Så det måtte komme noen folk fra Røde Kors og med stige og sånn og dra meg der. Jeg meldte meg på Nissene på låven fordi jeg liker å utfordre kroppens tålegrenser. Min beste egenskap er vel at jeg kan få skulderen min ut av ledd. Hvis man kaller det en egenskap eller en god egenskap. Så. Nå har vi vasket gulvet, og vi har bør i ved. Og vi har satt opp fugleband, og vi har pyntet tre. Nå setter vi oss og hviler. Altså, det er litt av en stemmeprakt du har der. Takk. Det er bare litt sånn til husbruk, da. Jo, men fanken, altså, den der klangen der, har du sunget profesjonelt noen gang? Altså mot vederlag? Nei, eller jeg synger BI-koret, da. Vi har sunget på sånn BIs humanitæraksjon og sånn, men ikke noe mer enn det. Okay. Nei, for fanken, altså. Du går rundt med 1 million kroner sittende fast i halsen, vet du, så det... Få høre litt mer, da. Dra krakken bortåt glaset, så setter vi oss og ser. Og prøv å finne leia der julestjerna er. Ikke det akkurat nå, Anne Grå. Nå lar vi på en måte Marte, altså... Nå har vi vasket gulvet, og vi har bør i ved. Mitt navn er Timothy Dale. Jeg er 37 år, kommer fra Oldefjord. Jeg jobber som artistmanager. Jeg har jo veldig mange forskjellige artister i stallen min. Det er alltid fra buktalere til popstjerner. Og kanskje beste eksempelet er Boys Voice. Let me be your father Christmas tonight. På fritida, jeg liker jo godt å gå tur med bikkja mi. Antellus. Rekson. Vi fikk han fra sånn omplassering for dyr. Så han er veldig sånn aggressiv, spesielt imot smågutter. På den annen side så er han jo gratis. Jeg meldte meg på Nissene på låven først og fremst fordi at i min bransje så er det en klar styrke i det å ha vært på TV. Og jeg vet jo det med meg selv at man har jo mye mer respekt for folk man har sett på TV. Dere, nå må dere vise at dere klarer å sitte ved siden av hverandre uten å bråke så mye, altså. Vi har ikke bråket, vi. Så blir jeg nødt til å skille dere. Vi har ikke bråkt, vi. Ok? Hallo, dere. Når vi lager sånne piperensenisser, så prøv å ikke gjøre samme feil som
som Tom har gjort her, at dere bruker hvite piperensere til armer og bein. Nisser er jo røde, ikke sant? Det er derfor vi har disse røde piperenserne. Altså det Tom kan gjøre nå, han kan jo male den, men det blir jo litt gris. Nei, nå blir jeg nødt til å skille dere to, altså. Steven og Kine bråkte i overkant av det som er akseptabelt. Svein, det lærertrynet. Faen så dårlig ånde han har. Ja, det er klart at de kan ikke fortsette å sitte ved siden av hverandre. Ifølge julesangen er alle de små rotter nissens verste fiende. Blant annet fordi de stjeler grøten hans. I dagens nissekamp får lagene utdelt 10 rottefeller og 1 kilo ost hver. Det laget som i løpet av ettermiddagen har klart å fange flest rotter, har vunnet nissekampen. Ja. Er det store nok biter, eller? Større biter. Større biter? Større biter. Ok. Større biter. Det er fine, perfekte biter. Beskjed om at vi skulle fange så mange rotter vi kunne på 2 timer. Og da fikk vi utdelt 10 rottefeller og 1 kilo ost. Og så bare organiserte vi det sånn at jentene skulle skjære, og så skulle guttene spenne opp rottefellene og plassere de ut. Vi får musefelle, vi har rotte. Holder du nå, eller? Hvor mange har vi? Og det hadde vi klart helt glimrende. Hadde ikke vært for at vi hadde en idiotisk ulykke på laget vårt da. Du må passe fingeren din også, for hvis du smeller over her, så ryker fingeren av. Det er slapp. Jeg har jo gjort det mange ganger her på hytta. Ja, du har gjort det, ja. Da hadde fingeren din sett helt annerledes ut. Det ser sånn ut. Se her. Det har gått helt fint. Jeg har gjort det mange ganger på hytta. Det er bare å gjøre sånn. Og så har du... Jævlig dumt å gjøre det der. Slapp av, jeg har gjort det på hytta mange ganger. Se nå. Du tar det sånn. Au! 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 Vi vant! Vi vant! Au, vi vant! Jeg må jo si at jeg synes det er ganske råttent at de ikke stopper konkurransen når en på laget har skadet seg. For jeg har jo... Jeg brakk jo nesten 3 fingre. Jeg har tenkt på en sak, Marte. Dette er jo faktisk en perfekt anledning for deg til å på en måte, lansere deg selv som sangartist. Nei. Jo, men altså, her er det jo på TV nær sagt døgnet rundt. Ja, men... Jo, men altså, eksponeringspotensial her er jo helt vanvittig. Jeg har sett at det er, jeg vet ikke hvor mange, altså, sett at det er 1,5 million som ser på det programmet her da. Ja, ok. Det er platekjøpere, vet du. Ja, Altså, det jeg på en måte kan tilby, det er et apparat som kvalitetssikrer i alle ledd. Ved å gi på en måte artisten et kreativt rom å boltre seg i. Jeg vet jo ikke helt hva han Timothy har å fare med og sånt, da, men jeg synes liksom at det var verdt et forsøk. Jeg bare håper ikke han er liksom interessert i noe mer enn et rent sånn profesjonelt samarbeid, fordi jeg har liksom ikke klart å fortelle han at jeg faktisk har kjæreste og sånn. Ettersom vi ikke har noe rektor å sende bråkete nisser ned til, så får du seile din egen sjø. Rumperacere majes. Det er bare helt tilfeldig. Jeg bare har trukket lodd. Det er ikke noe mening bak det hele tatt. Det bare er sånn der. Da teller vi opp stemmene. Og her står det Even. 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 Står det Even en gang til her nå, så er det du som må ut av låven i kveld. Sverre.
Even. Kan du henge opp på nummer 4? Der. Dramatikken i låven fortsetter i morgen. So the Holy Bible say, Mary's boy child. Jeg har egentlig en beskjed til elever og foresatte ved Jansløkka ungdomsskole. Hark now, hear the angels sing. Hva er det du har på det skiltet egentlig?